Nydelig. Kom igjen. Hvor du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skalet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg. De her. Skynd deg. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tomt vann. Vi tar meg an kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Oh!
lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer til grønne muren. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Solveig. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.